Dette er han Isak. Men Isak, han finnes egentlig ikke. Bruk av fiktive situasjoner kan være nyttig i kompetansehevingsarbeidet på arbeidsplassen. Med å fokusere på det fiktive, så flyttes fokus fra person til sak. Nå skal dere få se et eksempel på hvordan dette kan gjennomføres. Mia, som jobber i barnehage, mottar et pling i form av et digitalt varsel. Et pling er en fiktiv situasjonsbeskrivelse som skal drøftes i en forhåndsdefinert gruppe. For eksempel en kollegagruppe eller en studentgruppe. Dette plinget kan deltakerne motta når som helst og hvor som helst. Og det er ment som en påkobling til arbeidet. Denne læringsformen er avhengig av en som administrerer og leder prosessen. Å ha en passiv rolle som lampe i lek kan blant annet ha konsekvenser for barnets utvikling av sosial kompetanse. Dette dilemmaet skal Mia og gruppa hennes jobbe med. Deltakerne skal helst forberede seg før de møtes. Og det kan gjøres på ulike måter, avhengig av hvilke ressurser som er tilgjengelig der man er. Etter individuell forberedelse så avtaler gruppemedlemmene å møtes. For eksempel kan leder ha lagt til rette for å møtes på et personalmøte, et ledermøte eller digitalt. Og her ser vi at diskusjonen er i gang, og at flere perspektiv presenteres i gruppa. Samtalen rundt bordet påvirkes av deltakerne sine ulike forutsetninger. De deltar på ulike måter med ulike perspektiv, i et forsøk på å finne en felles måte å forstå og imøtekomme denne situasjonen. Etter at gruppa har drøftet sine perspektiv en stund, så kommer en veileder inn i gruppa. Og veilederes rolle er å bidra til utforskning av det faglige perspektivet i dilemmaet, men også å bidra i samspillet og gruppeprosessen. Veileder kan være en person, men det kan også være forhåndsdefinerte spørsmål som gruppa reflekterer over mot slutten av drøftinga. Som et avrunding på plingoppgaven, så skal deltakerne og veileder gå inn i en metakommunikasjon. Metakommunikasjon handler om å kommunisere om hvordan du kommuniserer. Her skal deltakerne forsøke å se på egen gruppeprosess. Deltok alle i gruppa? Lytter vi til hverandre? Metakommunikasjonen avrundes i plenum, hvor alle gruppene skal si noe om arbeidet i sin gruppe. Fiktiv barnehage er en læringsform hvor det kollektive fellesskapet gir rom for refleksjon og læring. Denne metoden har stor overføringsverdi til andre arbeidsplasser. Fiktiv barnehage er en kollektiv, praksisnær læringsform.